I 2012 fikk Grenland Havballklubb leie et klubbelokale av Bamble kommune i Krokshavn i Langesund. Vi kaller det bare Naustet, og her oppbevarer vi kajakkene våre. I august hver sommer arrangerer vi rull- og tullkurs for nybegynnere, og også for de mer garva padlerne i klubben. Vi har tidligere benyttet oss av instruktører fra Hokksund og fra Fredrikstad, men har de siste årene også begynt å benytte lokale krefter i klubben. Thank you.
Nei, han tror jeg foretok. Knut Amund, ja. Få et fly da.